er ikke bare Amazonas man kan dra på ekspedisjon. Tenk at vi kan dra på oppdagelsesferd her i elvekanten. Nå skal vi undersøke hva som finnes her. Å, det kommer den! Nå kommer den! Se, en vinterregle. Fuglene finner mat langs elven, for eksempel insekter og meitemark. Hei, Mark! Meitemarken spiser døde planter. Den er viktig mat for fuglene og fisken. Aurora-sommerfuglen spiser nektar fra blomstene langs elvekanten. Den er mat for fuglene. Både dyr og fugler trives i elvekanten. Plantene gir skygge og gjemmesteder til fiskene. Ved mange steder så hogger de trærne og bygger ved elvekanten. Da kan ingenting leve der.